Hei alle sammen, hello everyone. Today we will talk about short and long vowels, Norwegian words with E, E, E. In Norwegian, you must be able to distinguish between short and long vowels, because long and short vowels make up words with different meanings. While there are some exceptions, the vowel E, E, E is usually pronounced long if there is one consonant after it, and short if there are two consonants after it. Here are some examples. Fine, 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 finne. Finne, finne, fine, nice, good looking, finne, find. De husene fine, de husene fine, de husene fine, those houses are good looking. Jeg finner ikke mobiltelefonen min. Jeg finner ikke mobiltelefonen min. Jeg finner ikke mobiltelefonen min. I cannot find my mobile phone. Mine. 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 Minne. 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 Mine, my, mine, minne, memory. Jeg har ikke gjort leksene mine. Jeg har ikke gjort leksene mine. Jeg har ikke gjort leksene mine. I have not done my homework. Det er viktig å ta vare på gode minner. Det er viktig å ta vare på gode minner. Det er viktig å ta vare på gode minner. It is important to keep good memories. Vin. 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 Vin, wine, vin, win. Hun liker å drikke hvitvin. Hun liker å drikke hvitvin. Hun liker å drikke hvitvin. She likes to drink white wine. Dette er en vinn-vinn-situasjon. Dette er en vinn-vinn-situasjon. Dette er en vinn-vinn-situasjon. This is a win-win situation. Slike, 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 slikke, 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 slike, such, slikke. Lick. Jeg liker slike filmer. Jeg liker slike filmer. Jeg liker slike filmer. I like such movies. Katten slikker seg. Katten slikker seg. Katten slikker seg. The cat is licking itself. Piler, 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 piller, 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 piler, arrows, piller, pills.
Dette solide og sterke piler. Dette solide og sterke piler. Dette solide og sterke piler. These are solid and strong arrows. Mange som dør av overdose har tatt piller. Mange som dør av overdose har tatt piller. Mange som dør av overdose har tatt piller. Many who die from an overdose have taken pills. Do you want to learn more Norwegian? We are now offering a free Norwegian trial class. Sign up for a free trial class by going to our website nlsnorwegian.no. nlsnorwegian.no.